Romantikken begynte som en reaksjon mot barokken og rokokkoens kunstighet. Maleren ville ikke lenger lage kunstige, overdådige personfremstillinger, og heller fokusere på naturen. Derfor ble landskapet og naturen viktigste motivet for disse malerne. I Norge ble den romantiske periode ofte kalt nasjonalromantikk, fordi de norske kunstnerne brukte motiver fra norske landskap, norske fjorder, fjell og norsk folkeliv. Realismen var en motreaksjon mot romantikken. De mente mennesket og samfunnet ble presentert på en urealistisk måte. De realistiske kunstnerne ønsket å male bilder som viste vanlige hverdagsmennesker og deres vanlige liv. Ofte personer som hadde lav status i samfunnet. Impresjonistene ønsket å prøve nye måter å male på. De gikk ut i naturen og prøvde derfor å male det de så, at lyset forandret seg. Disse inntrykkene var noe de ønsket å vise bildene sine, så de måtte arbeide fort. Det førte til at bildene fikk raske penselstrøk som preget det endelige resultatet. De ønsket å male det de så, ikke det de visste. Male alle slags motiver, ingen budskap. De hadde små lerret som de kunne lett ta med seg ut i naturen. De hadde med seg begrenset med farger. Derfor måtte de blande fargene direkte på lerretet. De mente også at lysintensiteten i fargen ble økt når fargene ble blandet på lerretet. Ekspresjonisme betyr det å uttrykke det man føler og opplever. Nettopp det ønsket ekspresjonistiske kunstnere å gjøre. De brukte ofte sterke farger, grove penselstrøk. Fargene trengte ikke å være realistiske. De forenklet ofte, lite detaljer, benyttet seg lite av lys og skygger. Malte heller rene flater opp mot hverandre, gjerne med en konturlinje foran. Kunstnerne la inn symboler i bildene sine. Et bilde av fjell kunne være et troll. De tonet ned fargene, tåkete og slørete. Vektla følelser, stemninger og skumring. Sent sommernatt og skumringens stillhet. Høy horisont, steng himmelen ute! Paul Cézanne var den store inspirasjonen innen kubismen. Han mente at alle naturens former kunne forenkles til kjegler, kuler og sylindere. Dette ble Pablo Picasso fascinert over. Hans bilde, Pikene fra Avignon, er regnet som det første kubistiske bildet. Modernismen er et dekkende begrep for det kommende århundres kunstretninger og stilarter som går gjennom hele århundret. Det som er felles for denne perioden er at kunstnerne bryter radikalt med tidligere normer, regler, tradisjoner og det vante.